Hei sånn, det er Kristoffer Isnes fra Kjell Svinesundparken her i dag. Og i dag har vi besøk av Se og bli sett-kampanje. De tilbyr gratis sjekk på bilen din. Og hos oss så har vi kampanje på cola til 22 kroner, både 0,5 flaske og 0,33 boks. Så velkommen hit til oss!